Hvert bidige år i Norge feirer tusenvis av ungdommer at de endelig er ferdig med videregående opplæring. Og det ungdommene legger bak seg er 3 år med gode minner, vennskap for livet, og ikke minst hardt arbeid. Og feiringen de har før de avslutter skolen er det vi kaller for russefeiring. Og russen liker å ha sin egen musikk og festel for å virkelig feire at de er ferdige med en etappe i livet. Og russemusikken høres sånn som dette ut. Den tida av året igjen. Den tida av året der 17-18-åringer oppfører seg som 8-åringer når det er julaften. Jeg snakker selvfølgelig om russetida, og i stedet for julegaver under treet så håper vi selvfølgelig på våt fitte og stiv kuk i en eller annen seng som ikke har blitt skiftet laken på de siste 2 ukene. Du vet når lakenet er så stivt av gammelt sæd at du kan omtrent knekke lakenet. Det er russetida! Altså, seriøst da. RT2K18, altså, var den beste tida i livet mitt. Så ingen ever. Og nå er det cirka et år siden jeg sjekket ut fjorårets russelåter, og det er jo den videoen som desidert har gjort det best på kanalen min. Så i år så gjentar vi suksessen. Vi skal selvfølgelig sjekke ut hva de forskjellige russegruppene rundt om i landet har valgt til sine offisielle soundtracks for årets store fest. Da håper dere er klar. Ta på dere saltebeltene. Dette blir bumpy as fuck. Forhåpentligvis så finner vi noen nye fantastiske bangers for 2K18. Oh my god, dette er vi helt vilt. Og i år som i fjor så skal vi starte denne videoen med å sjekke ut en russelåt ifra Fauske. Fauske er jo opprinnelig den byen jeg kommer ifra, og i januar i år så flytter vi til Oslo, så jeg bor heldigvis ikke der oppe lenger. Og det betyr da at jeg kan snakke enda styggere om Fauske sin russesang dette året uten å risikere å få juling. You smoke like me grandmother. Come on, take a big drag, like this. Okay, Lappy. Så årets første låt i år blir altså da ifra en som heter Simfro og en som heter Benjamin Seffring med låta Geppetto 2018. Rødt ut fra Fauske, ja du vet at det er plassen. Hvis du er en mann eller kvinne som setter pris på konebanking og generelt sett partnervold, så er jo definitivt Fauske plassen. Gjengen fra Geppetto er de slemmeste i klassen. Du ser opp til disse jentene, Geppetto styrer gamet og forandrer rundt i byen. Har de jentene her fame? Jeg vet ikke om du kan påstå at de har så mye fame med tanke på at jeg har mer Instagram-følgere enn de har, og jeg ser ikke på meg selv som en berømt person. Og du vet at det går ned, og du får ikke være med. Du ser at det er sånn vi på Geppetto styrer det. Ja, vi dusjer i Chablis, mens vi tar styring over typen din. Tro meg, de drekker ikke så mye Chablis på Fauske som de bare drekker heimbrent sprit som gjør halvparten av de som drekker det blind. Men, det er jo bare detaljer, ikke sant? Det er jo ikke heng deg opp i det, Ole. Det er jo bare en russesang. Fauske, det er plassen min. Geppetto, det er gjengen min. Vi har drukket henne i raskofaen. Har dere seriøst lite ideer i år at ikke dere klarer å finne på en egen melodi en gang? La oss høre kjapt på Rockstar av Post Malone. Og så hører vi på denne fantastiske russelåta igjen. Og det, kjære barn, er det som kategoriseres som plagiat. Ingen måler seg med standard som vi setter. Gutta styres rundt i tråder som marionetter. Så i år så har de
de kjempehøy standard på Fauske, og ingen vet hvordan de setter den standarden en gang. Mens de i Geppetto 2018 festet vilt oppe på Fauske, så skal vi gå videre til neste russesang. For stilen den rå, så kjør en mini Z-tegne, for du vil jo bare ha meg for deg frem. Her er altså da russesangen til Goofy 2018, laget av DJ Loppetiss. Så la meg hisse deg nå sjukt, baby jeg skal gi deg kuk. Oh my god, kuken din er så sjuk. Please, gi meg den. For jeg er kanskje litt full, men ser fortsatt like bra ut. Jeg er kanskje litt drøy, vasker pikken min i mus. Nei, du kan ikke vaske pikken din i mus. Vasker pikken min i mus. Hvis du er jomfru, noe som jeg går ut ifra at dere kanskje er, så bør dere skjønne det at det å vaske pikken i mus er ikke så delikat som det høres ut som. Den muse-essensen, muse, det flytende som kommer ut av musa, stivner etter hvert. Hvis du gnir pikken din inn i det, så er det som å gå rundt med sandpapir på tissen din. Med mindre du skjøller det vekk, noe som alle andre hygieniske mennesker gjør, men ikke sånn at du skal vaske pikken din i mus. Så jeg tør ikke å tenke på hva som var på pikken din før den i teltet kom inn i musa. Stakkars jente! Jeg fikk en pose av Dolly, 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 med noe Molly, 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 så kom. Tror det ingen i hele Norge som heter Dolly. Men det er klart, skal du nødrim, så må du nødrim. Og hva rimer på Molly? Jo, det må jo bli ho Dolly. Baby, ikke tenk på det. Bare ta noe Molly, så blir det skakk. For jeg er kanskje litt full, men ser fortsatt like bra ut. Jeg er kanskje litt drøy, vasker pikken min i mus. Jeg fikk en pose av Dolly, Dolly, Dolly. Med noe Molly, Molly, Molly. Så baby, er du hypp og blir skakk. Full russemusikk er for musikkindustrien som Fortnite er for spillindustrien. Signa for de som ikke har så høy hjernekapasitet. Du vet sånn at alle klarer å henge med i svenga. For stilen den er rå, rå, rå. Goofy jatten kommer nå. Kjære frøken, sett deg ned. Kukke gull du skal få se. For det her er typene som sender dick pics til jenter som overhovedet ikke har bedt om å få dick pics. Så la oss bli en fuck up. Vi gjør det hele natta. Til brutto forbi, baby. Hæ? Så opptatt med å feire russetida, for dere har jo tydeligvis funnet opp et drivstoff som gjør at dere kan feste forbi Pluto. Kom dere ut av russebussen, NASA venter på dere. 20 mann fra Nittedal, bassen fyllt for 5,5. Loungen bred, men fitta trang. Loungen bred, men fitta trang. Leder 18 meter langt, alle rundt oss deprimert. For Goofy stammer av maksimert. 98, 99, alle sammen 10 av 10. For stilen den er rå, så kjær en mini Z-tegne. For du vil jo bare ha meg for deg frem. Så la meg hisse deg noe sjukt. Eventuelt så er det her de typene som voldtar jenter uten at de selv er klar over at de voldtar jenter. For det finnes de type guttene som ikke er så sosialt intelligent at de skjønner ikke når jenter egentlig ikke vil. Og så tør ikke jenter å si nei og føle seg presset, og så presser gutten for han tenker at pikken min er faen, den er gull. Den er gull. Du vil ha meg for deg selv, jeg skjønner det. Så ikke vær redd, jente. Det er bare å ringe 112. De pleier å ta voldtektssaker relativt seriøst, så bare gjør det. Så la oss bare legge denne sangen tilbake i roteskuffa, og så dreier vi frem en ny russesang. Bad Habits 2018. Neste sang er Bad Habits 2018 av Kolembo. La oss høre hva de har disket opp for oss i år. Her kommer gutta med dårlig vaner, ingen ambisjoner eller ingen planer, men allikevel står det noen damer og glaner. De gutta her fucker med flere enn du aner. Vi sier ikke nei til en øl, shit. Du sier ikke nei til en knull. Etter en øl kommer flere, det blir krøll, som betyr at i morgen er du sørt. Du bør ikke bråke med gjengen her. Vi har med oss en russer og han er svær. Vi snakker 202 uten skopropp full av testosteron. En og boy, pass den tonen din boy. Hele verden er vår lekeplass og bussen er vår toy. Ja. Jeg tror vi har funnet årets første bra russelåt. Du bryr oss så lite om alt det du mener. De tingene du står for, hva pappaen din tjener. Hvor fucka vi blir, er det vi som bestemmer. Det er sjelden vi husker hvor mye vi glemmer. Løft pilsen i været og skål. Hele gjengen av vennskap har stål. Nå er vi på fest, man. Vi har det så fett, man. I kveld har vi ingen kontroll. Det denne
sangen har, i motsetning til de fleste andre russelåter, at denne sangen har en rapper som kan å rappe. Den har en tekst som leverer noe mer enn champagne, luksusjåt og klamydia. Og ikke minst, biten i denne låta var faktisk meget tasty. Og jeg tror hvis jeg hadde vet at dette her var en russesang på forhånd, så hadde jeg nok ikke kommet til å gjette at dette er en russesang. Bad fucking habits, jeg har gutt. Sånn seriøst, kvaliteten på det her var et enormt steg opp fra det vi ellers vanligvis hører. Det er nesten så jeg vurderer at jeg ikke skal fuck med Bad Habits 2018, fordi at de høres faktisk relativt badass ut i, hvis du hører på denne sangen. Slutt å legge ut video på Instagram og shit. Dere er en gjeng med tappere som ikke tør en dritt. Damer vil ha Bad Habits 2018. Ransom, de fulle nabokatten. Slutt å prøve, vi har best i år. Det er en buss i Grenland, det er bussen vår. Kunne ikke flere russesanger ha vært sånn som denne sangen, med litt sånn, det er litt kick i denne, for faen. Så denne sangen skal jeg ikke hate på, for denne sangen var meget moist. Det er nesten jeg vurderer å legge den i Spotify-lista mi. Men jeg lager jo ikke denne videoen for at vi skal stå og runke og sprute sæd over russesangene og onanere på hvor deilig de er. Nei, min jobb er å hate på dem, så jeg foreslår at vi går videre til neste låt. Sopp Kirobygge med sangen Bender 2018. Sopp Kiro, faen. Hva er det som har skjedd egentlig? Hvorfor er det så mange av disse instrumentalene som er så catchy i år i forhold til hva de var i fjor når de kun var søppel? For dette er heller ikke en sånn typisk snane. Jeg får liksom litt lyst til å bare stå og liksom bare... Det er absolutt en lovende start. Du ser meg flexe som en play, jeg skriker. Mann, du er grov. Jeg er fra MV, så du vet jeg var hos mordi i går. Det er også seriøst en mordivits på en russesang. Jeg skjønner at det generelle IQ-taket på disse sangene ikke er så veldig høy. Men når du disser med å ta fram en mordivits, så... Popper flasker, har krystaller som er knasker. Bender styrer kjappa, se på rumpen ned i dass. Hvordan kjapp er dere egentlig styret? Er det en Rema 1000, Kiwi, Coop? Kom og handel hos oss, vi har 2 for 59 på Norvegia! Nordstrand! Men for å være helt ærlig med dere, slik jeg droppet i denne sangen, det var litt sånn... Den har en... kvalitet. Hvite buser. Jeg tror det er en kokainreferanse, men hvis det ikke er det, så er det bare jævlig ekkelt. Jeg beklager, ok? Jeg tar ikke kokain hver helg. Jeg vet ikke hva som er vanlig å våkne opp med etter at du har tatt kokain. Jeg er på bender, damma, de ble pussy tøs. Hun prøver seg som faen, hun er mad ambisjøs. Jeg kommer til å høre nok, jeg vil. Hukke bitches, ta en til. Du er dik, du er keen. Bender tasjer deg. Bare slapp av, ikke vær redd, jente. De er ikke gammel nok til å komme inn på byen, så... Men... Årets mest kreative navn på en russe musikkprodusent går til denne karen her. Dette er altså da Syresatan 2019 av produsenten... Dildodan! Det er faktisk en fyr jeg kunne tenkt meg å feste med. Altså, en hver kveld med han Dildodan må jo være artig. La oss bare sjekke om han er en like god musiker som han er... flenk med navn. Jeg vil ikke feste med han Dildodan. Fuck, da leger på! Hvis jeg er en
dyr har du drept for å spille inn disse lydene? Er alle sangene hans sånn som dette? Nå har jeg funnet en ny sang av han Dildodan. Denne sangen heter McMafia 2018. La oss se om standarden er like høy her. Det er deilig, bestefar! Oh my god! Hvor mye har de som har bestilt disse låtene betalt han Dildodan for at han skulle lage det her? Kan man sette en pris på sånn kunst som dette? Det kommer med ett løfte til mine seere i dag. Det er at vi skal aldri høre på han Dildodan ever igjen. Neste sang! Hallo? Ja, hallo? Ja, du? Jeg er på vei, altså. Du skulle vært der for en time siden, bro. Ja, jeg vet jeg er litt sein, men herregud, jeg er på vei nå, liksom. Ja, skynd deg da. Ja, greit. Ja, men da ses vi straks. Ha da. Solguden og mannen er her med låta Intense 2018. Hvor intenst kan det egentlig bli? La oss finne ut i dag. Jeg har med ganja, og vi rømmer. Ja, vi røyker, til vi grønner. Ah, baby, jeg kan være litt intens. Men det gjør ikke noe. Du vet at festen den er dårlig når jeg ikke er. Åh, øynene mine! Man har en drøm om å få se meg uten. Kan dere som designer disse videoene gi faen i å gi oss fuckings anfall å se på videoene, deres? La meg ta deg med på en fest hvor alle hukker til lyden av kazoo. Til lyden av kazoo? Go. Go. You just have to guess it, baby, ikke sant? Neste sang er en sang som er Disco Demolition 2018. Produsert av Nox, Soppkirobygge, Saffring, featuring kids. Hvor mange er det som trenger å produsere en fuckings russelåt? Er dere 4-5 stykker? Til alle mine Stabæk bitches. Til alle mine Eikli bitches. Til alle mine Oslo bitches. Mann, jeg har en million bitches. Til alle mine Stabæk bitches. Ah, jeg vet ikke helt hva sangen skal handle om. Bare skriv, bare si noe om at du må si noe til dine bitches. Bare si randome plasser, så føler alle at de gjør en viss tilhørighet til denne sangen. Mine bitches er høye som fjell. Denne bussen er et rullende bordell. Hvis bussen din er et rullende bordell, så tviler jeg for at Statens Vegvesen hadde godkjent den. Dama er grell, er hun ikke reell. Ender opp alene og må leke med deg selv. Jeg finner på sprell, hva faen skal skje? Tok en piller på is, har vært høy siden det. Dobbelt D ruller rundt og rapper STP. Kun de stekeste folka som får rulle med. Hjernen min er fucked, og jeg helt i stedet. Har det å se her alkoholpulver i systemet. Jeg skjønner at man ikke skal ta russesangene så fordømmer det seriøst. Litt av humoren med disse videoene er jo det at jeg tar det litt for seriøst, ikke sant? Tar det litt ut av kontekst. Det er en del av humoren, samtidig som at jeg mener at disse sangene er helt for jævlig. Det jeg ikke skjønner derimot er alle disse konstante narkotikareferansene i sangene deres. Det er ikke det at jeg har noe særlig imot det. Det er ikke sånn at jeg skal være en moralist som sier at det er dårlige holdninger. Men hvorfor føler dere for å pushe på hele tiden at dere vi har tatt piller, vi har tatt pulver, vi har tatt coke, vi har tatt whatever. Vi vet at dere setter og snuser på en skruff slim fresh white mens dere drekker en lunken Tuborg, ok? Hvorfor kan dere ikke bare si det i sangen? Hadde ikke det vært mye artigere, ikke sant? Ja, vi er russegutta, vi har brukt opp PSU-en våres på dette dritten her, og vi drekker Tuborg. Jeg hadde satt mye mer pris på en sånn sang, for det har vært ærlig. Gutta får deg til å drippe. Disco demolition, fitta ditt i nytte. Vi gjør fitta ditt for en gang skyld til nytte. Du har hatt den hele livet, men den har bare vært ubrukelig frem til vi Disco demolition.
Igjen, hvorfor vil dere gi meg anfall og se på videoene deres? Det er straffa for at jeg tar og henger dere ut på YouTube-kanalen min. Ble født turn up, jeg har aldri vært laid back. Vet du blir bang når jeg teamer opp med knett. Pulver i systemet, men er enda ikke skakk. Hjernen min er fucked, og jeg er ikke helt i stede. Ok, neste og siste sang. Jeg klarer ikke mer. Yeah. Og det her er altså da Razzia 2018 laget av Snabba Cash. Her kommer gutta ifra Razzia, setter deg på plass og kjører hardt hele natta. Sek deg ned hvis du ikke vil bli nokka. Ja, pass på trynet ditt, for trynet ditt blir fucka. Gjekk deg ned selv, din lille drittunge. Alle vet det er som vi gjør det her på romer. Ikke pulet, drikke smash, fint og donerer uten link. Ikke. Legger bussen bred, da man er på kne. Legger bussen bred, legger da man ned på kne. Vil ikke få se at Razzia legger den ned. Kokain, brenner vin, sipper på et flybensin. Nå har vi skrevet alt så går an å skrive i en russesang. Hva annet er det vi kan drekke nå egentlig? Flybensin, Ja, det rimer jo med det vi vil rime, så det passer jo utmerket. Det gir jo ikke mening, men vi skriver det for det om. Kokain, brenner vin, er du dyg velkommen inn. Striper overalt, svarte penger har betalt, dama de blir overfalt. Skjønner at det er artig med en fest i ny og ny. Jeg skjønner at det er artig å skjenke seg. Jeg skjønner at det er artig å ligge med random kvinnfolk. Ikke sant? Jeg ser hele den pakka der. Men hvorfor legger du inn i bestillingen din til russesangen din om at ja, kan du få inn en linje om at vi skal overfalle noen dame? Ok, er du med? Er du med? Ettersom en rambo. Alle opp i skyene, vi har overfalt jente, og vi har drukket masse dumpa, og vi tar noen trekk av hva faen slags narkotikum vi har med oss i dag, mens vi legger rusebussen brei. Kjempebra. Bra jobba. Og det var årets russesanger 2018. Og i år så sliter jeg med at sangene er dessverre veldig dårlige, men de er ikke alltid dårlige. De er for det meste bare dårlige. I fjor så var det latterlige tekster, sånn som for eksempel: jeg vet at søstra driver flyet. Pikken den er stor som en buffet. 100 millioner rommer, husk å dumpe av det jeg var. Mens i år så verker det ikke som at de prøver å være så drøy lenger. De prøver å være litt mer snill, sånn, se bort fra de som vil overfalle jenter. De sier det mer rett ut, ikke sant? Vi blir overfall, dere. Sånn er det bare. Det er litt mer down to earth. Det er ikke like mye dumper lenger. Det er litt mer sånn... Bare plain party texting generelt. Hvis du vil sjekke ut noen av disse russesangene selv, ikke at jeg skjønner at du har lyst til det, bortsett fra Bad Habit 2018, som faktisk var en ganske decent bra låt, så har jeg linket alt ned i beskrivelsen der, så sjekk det ut. Få deg litt migrene hvis du ønsker det. Og så vil jeg takke deg for at du så på denne videoen. Hvis du likte den, så sleng igjen en feit og våt tommel opp. Bruk kommentarfeltet der nede og skriv den sangen du synes er den jævligste russelåten ever. Jeg trenger mer russesanger. Det er så bra. Abonner på kanalen hvis du er fettig ny her. Og så sees vi i neste video. Ah, det er bra. Fy faen, nå har jeg filmet i over en time egentlig. Jeg håper ikke videoen blir så lang, men jeg så der lenge nå, så nå er jeg fettig lei. Ha det.